Sånn. Avinor, det en hovedaktør på dette feltet her. I samfunnsoppdraget til Avinor så heter det at de både skal sørge for gode luftfartstjenester i hele landet, og samtidig så har Avinor satt som mål at de skal bedre klimafotavtrykket til denne industrien. Og Avinor, for kort tid siden, så ga de ut rapporten Bærekraftig og samfunnsnyttig luftfart. Og det er vel egentlig del 3 i en rapportserie som har blitt gitt ut flere ganger. Og den har de blitt gitt ut sammen med NHO Luftfart, Norwegian og SAS. Og det er den rapporten og de konklusjonene som er der, som du skal presentere nå. Vær så god. Ja. Takk for det. Takk for at jeg fikk komme. Det var luftfart og taxfree som var de andre begrepene, og jeg er mye ute og snakker om taxfree, men jeg snakker veldig gjerne om dette temaet også, og så er jeg sikker på at noen andre innledere vil minne meg om viktigheten av å snakke om taxfree i debatten etterpå. Avinor er jo et selskap som er til for det norske samfunn, som er et nødvendig gode, så å si, for at vi skal fungere, for at vi skal ta hele landet i bruk. Vårt utgangspunkt er at vi skal gjøre det på en så effektiv og bærekraftig måte som mulig. Det betyr at, jeg vet ikke om dere fikk helt tydelig for dere hvor stor utfordringen var etter den første innledningen, men det var jo mange tall der som pekte på at det er en utfordring. Den utfordringen tar vi. Den tar vi som en naturlig del av vårt ansvar. Selv om vi bare driver flyplassene, som utgjør en veldig liten andel av utfordringen, så ønsker vi å være en pådriver for det hele. Noen bilder likevel om hva vi er til for. Dette her, hvis jeg hadde tatt bort kartet i bakgrunnen, så hadde vi likevel avtegnet Norgeskartet, og det er for at vi jo har 45 lufthavner over hele landet. Dette har norske politikere sagt at vi ønsker å ha, fordi at vi er ikke som Sverige, hvor vi kapper av landet litt over Stockholm, men vi ønsker å ta hele landet i bruk, som jeg var inne på. Og da er det en betydelig utfordring å få dette til på en måte som ikke setter for stort fotavtrykk. 2017 er et utrolig spennende år for oss. Vi har åpnet ny terminal på Gardermoen, vi har gjort det i Bergen, og vi jobber også med en helt annen måte også å drive innflyvningen på. Altså der hvor flyvelederne har et ansvar. Kjempespennende år. Men samtidig så er det året hvor vi opplever at bærekraft, biofuel og elektriske fly har blitt satt på dagsorden. Ikke minst viktig for oss som jobber i Avinor. Og så er det, bare minne, så vi er jo selvfinansiert, og måten vi skal finansieres, det er jo ikke opp til oss, det er opp til det politiske system å velge. Men det vi konstaterer er at det er et velfungerende system. Vi sørger for at de lufthavnene som går med overskudd, de sørger for at vi kan drive alle de andre, og det er en 8 lufthavner som har overskudd, og det er de som da sørger for at vi kan drive uten tilskudd fra det offentlige hvert år, hele året rundt. Og det er litt, når vi hører på debatten om andre samferdselsområder, så er det en modell som man da ønsker å ta i bruk også for andre sektorer. Og så betaler vi gjerne en halv milliard i skatt og en halv milliard i utbytte, så i tillegg da, til å drive systemet, så sørger vi for bidrag til fellesskapet gjennom det. Og disse taxfree-inntektene, bare for å minne om det, totalt så utgjør de 2,5 milliard. Det som går på alkohol er ca. 1 milliard, tilsvarer underskuddet på de lufthavner som ikke har mulighet til å tjene penger i dag. Så det er en vesentlig del av finansieringen. Så til klima. Vi er veldig bevisst på at vi setter et avtrykk og at vi har et ansvar. 5% er de samlede klimagassutslippene fra alt jetflydrivstoff solgt i Norge. Her tar vi også med effekten internasjonalt også. For Norge så er det 2,4 har vi kommet frem til at det er, og det er ikke veldig mye, for hvis du spør folk i gata, så vil jeg tro de fleste svarer at det ligger på en sånn 5, 10, 15, 20, 25%. Vi har gjort noen undersøkelser på det, så inntrykket, følelsen, er at det er en mye større forurenser enn det er. Men det betyr ikke at ikke vi skal ta på alvor det som det er det faktiske konsekvensen av vår virksomhet.
Og så det sånn at det vi selv har ansvar for, det som på våre lufthavner, det gikk ned i 2015, som det siste år som vi har hele tall for, altså det som skjer på lufthavnene gjennom overgang til elektrifisering og annet. Så det er ikke så høye tall, men det er betydelig. Og det er helt riktig at det er utlandet som er hovedutfordringen. Bare innom denne her også, som viser da utslipp per passasjerkilometer. Og her viser vi SAS og Norwegian sine tall. Og den viser jo at utslippene de går nedover per passasjerkilometer. Dette er vel da CO2-ekvivalenter, om ikke jeg husker feil. Så det der er jo et godt bilde. Men hvis det var hele historien, så hadde det vært greit. Men så er det som du var inne om, at det er en betydelig vekst i trafikken. Og hvis vi ser på utviklingen fra 70-tallet og fram til 2030-2040, så langt vi liksom formår å se inn i fremtiden, så er det en ganske sånn rett strek oppover. Det er noen bittesmå bipper nedover på trafikkutviklingen, men i sum så går den veldig tydelig oppover med en ganske jevn takt. Og det som er det nye, det er ikke at utlandsveksten er den største andelen, for det har vi sett noen år, men at det er utlendingers reiser som utgjør den største andelen av veksten. Den veksten vi har hatt de siste 2-3 årene har nesten utelukkende vært utlendinger som kommer til Norge, som ønsker å komme til Norge, og som da blåser opp disse tallene. Og det er viktig av mange grunner for oss. Det betyr at vi får litt mindre kommersiell inntekt, fordi vi handler litt mindre taxer og sånt, men det skal vi klare oss å leve med og tilpasse. Men de er vanskeligere å kommunisere med, og dette er en trend som er internasjonal. Folk flytter seg mer, og Norge er attraktiv som et reisemål. Og så er det biodrivstoff. Det er jo blitt, denne bærekraftsrapporten den er her, den ligger på nettet, og den er utarbeidet sammen med Norwegian og SAS. Og det har vært fullt mulig teknisk å blande inn 50% biojet fuel siden 2009. Oslo og Bergen tilbyr dette, eller gir dette til alle som reiser over alle flyselskapene som anvender våre flyplasser, de to. Det er en start. 1% er ikke mye, men det er en start. Og det er fullt teknisk etter hvert å bruke opp mot 100%. Problemet er jo da at det ikke er et velfungerende marked for det, og at prisen er for høy. Men vi tror at det skal være mulig i 2030 å ha 30% innblanding. Og det er det denne rapporten også da peker på, og en Rambøll-rapport, Asbjørn Rambøll-rapport, som er laget i forbindelse med den, den forteller hvordan dette kan skje. Og det fine er jo da at dette her er et område hvor politikerne virkelig har en mulighet til å gjøre en forskjell. Her kan man dytte på utviklingen hvis man ønsker det. Og så skal jeg som representant for et statlig selskap ikke mene for mye om det. Men som statsviter og tidligere journalist så vil jeg sagt at ja, her ville jeg virkelig tatt ballen hvis jeg hadde muligheten til det. For her kan man egentlig virkelig påvirke utviklingen. Og vi tror at med den forbedringen som skjer, bare ved at vi er mer effektive i flyflåten og på det som ellers skjer, så vil vi omtrent kunne stabilisere utslippene fram mot 2030. Utlandet skaper en liten dipp oppover som er en utfordring, men i sum nesten utflating. Og så tror vi at med 30% biofuel i 2030, så vil vi kunne få en reduksjon i klimagassutslippene på 15%. Med 40% i 2040, så mener vi at det tallet bør være minus 25% av utslippene i forhold til i dag i 2040. Og da er jo spørsmålet, er det mulig? Det er pekt på en løsning hvor vi kan se på de avgiftene som finnes i dag. Og NHO Luftfart og flyselskapene har overfor myndighetene sagt at en mulighet er at CO2-avgiften og passasjeravgiften brukes til å skape et marked på CO2-området. Så er det spørsmål. Ønsker man det, eller ønsker man det ikke? Og så helt til slutt, elfly. Det er helt fantastisk hvilken utvikling det har vært på dette området i løpet av et år.
Zero var vel de første som påpekte dette og plasserte et delfly på Youngstorget og fikk masse oppmerksomhet på det. Og da var det litt sånn drømmescenarier. Jeg har selv vært på besøk hos Airbus, og de jobber seriøst med det. Boeing gjør det, Siemens gjør det, veldig mange aktører gjør det. Og her er det jo snakk om at man bryter en ordinær måte å drive en forretning på. Ikke sant? Og da kan jo de store aktørene enten la seg vippe av pinnen eller ta del i utviklingen. Og det vi heldigvis ser er at de store aktørene ønsker å være en del av denne utviklingen. Og vi tror at det norske flyplassnettverket med masse små flyplasser med små avstander er helt ideelt for elfly. Så dette som var en litt sånn luftig visjon for et år eller to år siden, det er nå noe som vi virkelig tror på. Og norske flyselskaper, Widerøe særlig, synes at dette er råspennende. Og ønsker å ta del i dette. Så dette er jo en game changer, virkelig. For da, hvis vi får til dette, så er det ingen transportform som er mer miljøvennlig enn flyplasser. Holdeplassene ligger der, og vi kommer til å transportere folk nesten uten at det gir effekt på miljø. Det er fremtiden. Takk. Bare et lite spørsmål. I den rapporten så står det også at elfly kan være også bra for omdømme og kommunikasjon. Ja. Men er dette mer enn et omdømme? Altså, har dere liksom konkret liksom veikart for når dere ser for dere elektriske fly i trafikk i Norge? Ja, vi tror jo at i løpet av en 15-20 års periode så er det fullt mulig å ha kommersiell trafikk med elektriske fly. Og da snakker vi ikke om svære fly som skal til Asia. Da snakker vi om fly som skal fly innenriks i Norge eller i Nord-Europa. Men i første omgang så må man begynne med de små rutene, hvor det er mindre fly, kanskje bare 5-10 passasjerer per avgang, og hvor det er små rullebaner. Og disse her trenger mindre rullebaner enn ordinære fly også. Og det er billigere å drive dem, billigere å vedlikeholde dem, billigere å kjøpe dem. Så ja, omdømmessig er det positivt, men det handler om at vi har tro på at det faktisk er substans til dette. Takk skal du ha.